Åh, så du hva? Jeg hadde fått en ny iPhone 11. Jeg vet hvorfor. Mensen og, ja. Jeg tenkte først det ikke var sant. At det var sånn der clickbait eller noe. Hvor er det der, ja? Asj, det var veldig ekkelt. Skal vi ha den fargen der? Sykt bra ut. Og se hodet. Så jeg har lyst til å begynne å se sånn. Hvem skal gå tur? Ja, skal vi gå på tur? Ja! Dut. For en fin jente! Dette er ikke greit. Du sa at du skulle være hjemme klokka 8. Nå er klokka 8:30. Ja, du har jo ikke gitt meg beskjed om det. Hva skal jeg gjøre nå da? Jeg er på jobb. Pushe hverandre, det er... Ja, det er kjempebra. Men her gjør alle sammen det hele tiden! Andre plass er for tapere. Vi er bedre enn det. Åh, oh, el juego Real Madrid ahora fin de semana. Me gusta mucho, vamos a ver. Lukk døra og slokk lyset. Er det så vanskelig? Gutt, hvis du legger ut det bildet, så dreper jeg deg! Seriøst! Se på det der, vi er hele tiden. Jeg så det var 5 grader i damen. Bølgene slår inn, og du ser opp i palmene. Nei, jeg kan ikke bare ta oss og dra på Mac'er, da. Nå har vi snakket mange ganger om at dette her er ikke noe bra for deg. Det er bare tom energi. Jeg våkna i dag, ikke sant? Og jeg var dritdårlig. Det er en båt som har kommet fra Amerika. Og vi har sett litt på leiligheter der, allerede.